Bare så du vet det her kommer ikke til å funke. Nei vel? Altså, jeg en biologisk endestasjon. En genetisk feilvare. Uansett hvor mye jeg trener, så vil jeg aldri kunne bli en alfa. Altså, jeg kommer til å dø upult og barnløs. Dette er totalt bortkastet tid. Hvorfor er du her da? Fordi jeg drittlei alle som sier at du har ikke prøvd. Så skal jeg bevise en gang for alle at jo, jeg har prøvd. Og nei, det funker ikke. Trener vi rygg i morgen, eller? Er det ikke ass day? I morgen også. Ser ikke det ut. Har jeg ikke lagt ut noen bilder? Så kan du prøve å slå den. Det er ren biologi, liksom. Det er ingen som vil ha en som meg. Ja, men hør her. Hva om det funker? Hva om du ender opp med å få skikkelig resultater, hæ? Resultater? Altså, Dr. Mengele fikk også resultater. Ja. Skjønner hva jeg mener, da. Ja, men la oss si jeg får resultater, da. En eventuelt positiv følelse rundt det vil uansett bare være et ytterligere knefall for et kroppsideal som MSM og Big Tech har definert som pullbart, sånn at de kan kapitalisere på en hel generasjon med skakkkjørt selvbilde. Da vi ferdige her. Altså, bare gi meg ett eksempel på et medlem av den femoide rase som vil velge meg foran han fyren der borte. Det her tar veldig lang tid. Åja, det tar lang tid, ja. Kjør nå, kom igjen. Ikke stopp. Du, kan du ikke fortelle meg, hvilket apparat er det man trener den hårveksten der, og gyllen hud og høye kinnben og perfekt jawline og 1,90 høyde og stor kukk? Hvilket apparat er det man trener det? Du har ikke en sånn abortmaskin, da? Den der som gjør sånn... Den kunne jeg trengt for 23 år siden. Der. Perfekt. Der var én. Jeg kunne ikke gjort det bedre enn der. Nei? Der ser du. Jippie. Ja, men det er kjempebra. Kan jeg bli en Avenger, ja? Ja, du med litt. Jeg kan være Spider-Mans retarderte lillebror. Ok, men da stikker vi. Ja, ok, ja. Vi ses i morgen. Takk for i dag. Jeg kommer og drar litt senere. Ja. Ok. Ha det. Om han er liten, så får man høre at han skal være en snill gutt, ikke sant? Men det... Hvis
du er digg, så kan du bare behandle damer som dritt uansett. Men sånne tapere som meg, sånne stygge, ekle... Stang over hodet, tror jeg. Man tar seg selv og tenker at det kanskje egentlig handler om tilhørighet, da. Men aldri har hatt noen venner. Aldri har kysset noen. Så plutselig så blir det en sånn destruktiv, selvforsterkende spiral av negative tanker som bare tåkelegger hele sinnet ditt. Så vil det kanskje vise seg at det vrengebildet man har laget av virkeligheten der ute ikke nødvendigvis stemmer. Men det å gå ut for å se etter det, det er veldig skummelt. Men hvis man tør, vil ikke da være verdt det. Hvis plutselig noen ser på deg, og du bare vet det. Ja, da kommer det en høy og mørk fuckboy inn fra venstre med store håndledd og behandler henne som en sædbøtte, og jeg dykker dypere ned i mitt eget svart sinn, og det en som stopper meg fra å skyte opp en big buck i rushtida og skyte meg selv i huet er at jeg må handle for mormor på torsdager. Ok, hva neste øvelse som jeg kan være skikkelig ræva i, ja? Fordi... Da dessverre timen ferdig. Det har gått 50 minutter. Altså, en treningstime er da 50 minutter. Ok. Men du, hør da. Vi ses jo i overmorgen. Vi får se. Mer her. Vi ses i overmorgen, og da kjører vi hardt fra starten av her. Ja, ok. Jeg skal drepe deg. Det er sånn vi kjører, ja.